tropp. Det er klart, ass. Ja, startet vi med troppen, som kjent så var det noen som var uaktuelle til de tok ut, nemlig Jon Knudsen med skade, og det gjelder også Valium Demidov, som var uaktuelle. Og i tillegg så er Tom Høgli tatt ut, men med et spørsmålstegn på grunn av en skade, men han blir tatt inn, og vi får se på. Rune Almenning Hjartein, Espen Bugge Pettersen, to keepere, Moa, Jon Karev, Kristian Grinheim, Brede Hangeland, Henning Hauger, Erik Huseklett, Tom Høgli, Steffen Iversen, Ruben Yttergaard Jensen, Jonathan Parr, Morten Gams Pedersen, Bjørn Helge Riese, Jon Arne Riese, Thomas Rogne, Espen Rud, Alexander Tetti og Kjetil Wehler. Det er 19 navn. Takk for det, Egil. Da er det sikkert som de salen har fanget opp noen endringer fra forrige gang, noen nye navn inn. Du kan jo si noe generelt rundt nykommerne aller først. Ja, det er litt færre enn sist. Vi hadde 21, nå er det 19. Og den eneste nye her da, er Thomas Rogne, som vi for så vidt har hatt i kikkerten lenge, som har gjort gode kamper på yngre landslag, spiller i en bra klubb og er en spennende spiller. Så på grunn av Vadim Demidovs forfall så falt valget på Thomas, framfor kanskje en del mer rutinerte til alderskommende alternativer som vi også hadde i bakhuet. Ok, da slipper vi til dere, og vi begynner med TV2-nyhetskanalen. Vær så god. Har du vært mye bekymret for det uttaket her, med tanke på alle spørsmålstegnene ved flere av følgerne? Det har vært noen skader. Det er en del av gamet. Det må vi alltid regne med, og vi har fått noen, og det er ikke noe jeg får gjort noe med, og prøver å ikke bruke for mye energi på det, men vi ser jo at vi har fått noen uheldige skader på forfall. Jon Karev, hvor på en måte trolig er det at han kan stille den kampen? Det vet vi ikke. Han er tatt ut, og vi har ikke fått noe forfall, og så jeg regner med at han tar kontakt selv, og hvis han er så skadet at han eventuelt ikke kan stille, men det har vi ikke fått noen signaler på. Hva er det du forventer av Thomas Rogne når han kommer inn, og så ser du Nilsen, som er inne nå? Ja, for som Thomas Rogne har blant annet kommentert, så det gjelder Steffen, så han er en rutinert rev som har spisskompetanse som kan bli nyttig i en sånn kamp som dette her. Dessuten så har det også Morten Målskred, som var med sist, klippet litt med skader, så en Steffen kan bli nyttig i en kamp som dette her. Ok, vi fortsetter med VG. Egil, kan du si at det går med keeperkampen Nei. Og så får vi jo fire treninger da, så jeg regner med at Frode og kanskje en viss grad til og med også Ola kommer til å se litt på det. De får i hvert fall tid til å vise seg fram begge to litt mer enn vanlig. Det er også godt å få fire treninger. Det er minst en mer enn det vi vanligvis har. Kanskje det var litt mer for landslaget, men har det vært tid. Jeg vet ikke. Vi tar den vi tror er best. Flere spørsmål? Svett? Du sier sånn kamp som det er ute i Feritra, da. Du sier sånn kamp som det her skjer ute i Feritra, hva er det skapet dere? Nei, det er jo en kamp som, for det første, så er interessen større enn en vanlig kamp. Det er en kvalikamp, og det er mot en motstander som naturligvis fenger litt, og det er en ekstra viktig kamp i den forstand at det laget som vinner den kampen her har tatt et langt skritt i retning av å kvalifisere seg til sluttspill. Hva vet du om hvor danskene står og akkurat nå? Jeg har sett de fem siste kampene deres. Ja, da vet du mye å si det da. I de fem kampene jeg har sett så har de variert fra det helt eminente til det rent middelmådige, så de har svingt en del, og de er jo et type fotballag som skiller seg en del fra det
det vi er. De spiller mye mer på fot, de langt mer omstendelige, de ikke særlig interessert i å true bakrom med ett unntak. Vi har Rommedal, som den eneste typiske bakromspilleren de har. Ellers så det veldig omstendelig, og på mange måter en fotball som vi vant til å møte, og som vi ofte til og med liker å møte. Ja, men egentlig det jo ganske nær hvordan du setter seg selv som ekstremt motiverende å spille fotball enn oss, eller hvert fall for å komme tilbake. Hva vil det bety for deg å kunne sende deg hjem med alle mennene? For meg ikke Danmark, det betyr ikke noe spesielt. For meg Danmark en hvilket som helst annen motstander. Det dreier seg om tre poeng som riktig, og det hadde vært akkurat det samme om motstander hadde hett Belgia eller Tjekkia eller hva som helst. Så jeg har ikke noe sånn spesielt forhold til Danmark som fotballnasjon. Ja, flere spørsmål. Vær så god. Hvem er det som er favoritter i den kampen som du ser det? Nei, hvis jeg prøver å være objektiv, så vil jeg holde oss som sånn 55-45 favoritt. Hva er grunnen til det, tror du? Nei, sånn, litt ut fra spillemateriell, lagkraft, hjemme, borte. Altså, bruker vi litt statistikk, så ligger vi jo veldig godt an. Så jeg har trent det norske landslaget temmelig nøyaktig 10 år, og på de 10 årene har vi tapt én farlig kamp ut for Uruguay. Flere? Jeg ser ikke alle bak kameran der, så vi får ha... Bare ta et tip. Ja. Hvordan vil du beskrive deg i forhold til Morten Olsen som landslagstrener? Altså, kan du beskrive litt hvordan dere er som typer, og forskjeller, ulikheter, likheter? Nei, jeg kjenner ikke Morten så godt. Jeg har truffet en relativt flyktig i noen anledninger, og en hyggelig fyr som jeg ikke kjenner godt nok, så byr meg på noen karakteristikk av han. Fotballmessig så står vi helt sikkert et lite stykke fra hverandre. Var det noen spørsmål hender bak kameraene der som vi ikke ser? Ja, helt bakers. Hvor bekymret er du da? Du skal ha blitt en del skader, hva er det siste tiden? Nei, altså det bryr meg ikke noe om. Altså, får vi skader, så får jeg ikke gjort noe med det. Så det er klart, det er ting som kan ødelegge for oss. Og det når det gjelder selve kampen, og jeg har blitt spurt om det, og hva jeg frykter mest, og det jeg frykter mest i en kamp enn dette her, det er uflaks. Feil i dem straffespark, feil utvisning, og så videre. Det kan jo aldri gardere deg helt mot. Det er det jeg frykter mest. Hvor viktig blir den første eliteserierunden for de norske spillerne som er med i troppen? Tenker du i forhold til uttak? Jeg tror også litt sin sjanse for å få spilt i troppen. Ja, altså det viktigste grunnlaget for å spille på landslaget er hva de gjør på landslaget. Og vi har fulgt disse spillere såpass nøye i det siste. Vi har sett dem i treningskamper og sett dem på La Manga. Vi har fulgt på TV er noen muligheter til å se alle spillere som ute og sånn mer eller mindre. Jeg tror vi har sett samtlige som spiller i andre land, unntak av danskene. Altså de norske som spiller i Danmark. Siden det var litt usikkerhet rundt keepervalget, vurderte du å ta med tre mann, og i så fall var den tredje? Vi vurderte ikke å ta med tre. Flere? Da stopper vi med